President, det er bred politisk enighet om at Norge skal ha en levedyktig forsvarsindustri. Det dreier seg om viktig industri som er teknologidriver både innenfor militær og sivil sektor. Betydelige næringsparker har vokst frem rundt de store forsvarsbedriftene. Viktige distriktsarbeidsplasser for Norge. Dette skaper verdier og arbeidsplasser i mange kommuner. For at norsk forsvarsindustri skal være levedyktig og kun opprettholde høy teknologisk kvalitet, må de ha mulighet til å eksportere. Våre egne markeder er ikke tilstrekkelig til å sikre forsvarsindustriens behov. Og vi vet også at for å styrke Norges forsvarsevne, så er forsvarsindustrien det at vi også driver med egen forsvarsindustri viktig i konseptet med å trygge norsk suverenitet og ivareta vår egen forsvarsevne. Det er ofte glemt i denne debatten, og det er viktig å slå fast. For å legge til rette for at norske bedrifter kan lykkes i et konkurranseutsatt marked, er det nødvendig å tilby mest mulig stabile og forutsigbare rammevilkår. På denne måten bidrar vi også til at norske leverandører fremstår med troverdighet og med godt omdømme. Beslutningen om å tillate eksport av forsvarsmateriell tas suverent av det enkelte land. Samtidig har det utviklet seg et økende internasjonalt samarbeid om eksportkontroll. Norge er aktiv i dette arbeidet. Det er blant annet fordi informasjonen som deles og kontrolllistene som forhandles frem, setter rammeverket for vår egen eksportkontroll i stor grad. Det er viktig at norske bedrifter og selskaper møter mest mulig samme regler som andre land vi handler med og konkurrerer med. Det er regjeringens mål å legge til rette for mest mulig langsiktighet og forutsigbarhet for forsvarsindustrien, innenfor rammene av et strengt og robust regelverk. Som flere har vært inne på, Norges kontrollregime med eksporten av forsvarsmateriell er ett av verdens strengeste. Vi anvender en rekke kriterier og prinsipper i vurderingene av lisenssøknader. Disse kriteriene består av to artikler fra FNs våpenhandelsavtale, ATT, og EUs 8 atferdskriterier. I tillegg har vi en streng nasjonal praksis med utgangspunkt i Stortingets vedtak av 11. mars 1959. Vår tradisjon for åpenhet er lang. Graden av innsyn er betydelig sammenlignet med andre land. Det er ikke alltid man kan få inntrykk av det hvis man lytter til det som fremlegges av informasjon. Meldingen vi behandler her i dag er den 21. i rekka, og betyr at vi i 2016 markerer at det er 20 år siden den første meldingen ble lagt frem. Flere land legger frem årlige rapporter om sin eksport, men det er unikt for Norge at meldingen behandles i Stortinget. Kontrollen med eksport av forsvarsmateriell kan være utfordrende. Det er mange hensyn som skal ivaretas. Under denne regjeringen har vi fulgt opp og styrket regelverk og retningslinjer på viktige områder. For å sikre en tydelig kontroll har vi innført lisensplikt for materiell som opprinnelig har vært laget for militært formål, uavhengig av materiellets nåværende tilstand. Et annet viktig grep har vært å samle alle prinsipper, kriterier og hensyn som gjør seg gjeldende i behandlingen av lisenssøknader i en felles konsolidert liste. Denne oppdateringen av retningslinjene sikrer en mest mulig systematisk vurdering for å unngå at utstyr fra Norge kan bli brukt for intern undertrykk. Det åpnes for replikkordskifte, og første replikant er Marit Nybakk, deretter Liv Signe Navarsete. Nybakk. Ærede president, det er i innstillingen flertall for et forslag om å få utredet innholdet i artiklene 6 og 7 i ATT-avtalen, om de kan innpasses i norsk lov eller forskrift. Forskrift er jo noe som regjeringen gir. Men dette fordi de da får en sterkere juridisk forankring enn det de har i dag. Hvor de altså er innarbeidet i departementets retningslinjer. Dette mener vi vil gi både ryddighet og en riktig arbeidsdeling mellom statsmaktene, og jeg vil spørre utenriksministeren om hans syn på å få utredet akkurat det spørsmålet. Utenriksminister Brende. President, det er et flertall for dette i denne sal, så det er klart at vi skal utrede det. Jeg skal ikke trekke noen forhåndskonklusjon
knyttet til dette. Det har vært utredet også tidligere i forbindelse med gjennomføringen av ATT-avtalen. Der kom jo Stoltenberg-regjeringen i en proposisjon til Stortinget om samtykke til ratifikasjon, hvor det ble slått fast at gjennomføringen av avtalen ikke krever lov- eller forskriftsendring, men man valgte å ta det inn i retningslinjene hos Utenriksdepartementet. Det var Stoltenberg-regjeringens konklusjon, utifra at ATT er en juridisk bindende avtale i seg selv, slik at vi er bundet av det, og det er sikret gjennom disse retningslinjene. Men nå forstår jeg at Stortinget ønsker at vi skal gå gjennom dette i en runde til, og det er klart at vi skal gjøre, og så får vi se på om det vil bidra til en enda klarere gjennomføring av det som er de viktige intensjonene bak ATT, eller om den konklusjonen som ble trukket for noen år siden fortsatt står seg. Neste replikant er Liv Signe Navarsete, deretter Bård Vegar Solhjell. Navarsete. President, mitt spørsmål til utenriksministeren handler om samme tema. Utenriksministeren sier at ACT er en juridisk bindende avtale, og at den derfor ikke trenger å implementere det i norsk lov, men at det holder å ha det som er noe, hva skal jeg si, noe løsere regelverk da, enn om det er implementert. Som forrige replikant er jeg opptikken av at det skal være ryddig forhold mellom Stortinget og regjeringen, og en skal vite hva en skal forholde seg til. Ser ikke utenriksministeren at en gjennom å inkludere ATT-avtalens artikkel 6 og 7 i lovverket vil få en langt tydeligere avgrensing, en langt tydeligere presisering enn det en har gjennom dagens ordning i departementet. Utenriksminister Brende. President, nå ble jeg bedt av Stortinget om å utrede dette, så jeg tror ikke jeg skal trekke noen konklusjon på det. Men jeg ser argumenter begge veier. Det som er et faktum er at Stortinget ratifiserte ATT-avtalen med basis i en proposisjon fremmet av Stoltenberg II-regjeringen, hvor det heter at gjennomføring av avtalen ikke krever lov- eller forskriftsendringer. Retningslinjene er strenge og forutsigbare, og den konsoliderte kriterielista i retningslinjene bidrar til å sikre dette. Og at når vi har ratifisert ATT-avtalen, når Stortinget har gjort det med basis i det som regjeringen Stoltenberg fremla, så er det en juridisk bindende for Norge når vi har ratifisert den. Så spørsmålet om vi skal følge opp dette gjennom at det man valgte i sin tid, og gjøre det i retningslinjene som Utenriksdepartementet må forholde seg til, eller om man nå ønsker å ha det i forskriftsform eller i lovsform. Det kan argumenteres for dette. Vi har forholdt oss til det den forrige regjeringen har gjort her, og synes så langt det har vært klokt. Neste replikant er Bård Vegar Solhjell. Ja, president, i serien av flertallsmerknader der, så vil jeg bedre utenriksministeren merke seg det som står at komiteens flertall, alle unntatt medlemmene fra Høyre og FRP, viser til at det er knyttet utfordringer til at norsk forsvarsmateriell ender opp hos autoritære regimer. På sikt risikerer det å undergrave forsvarsindustriens legitimitet. Det er et ulikt syn her i komiteen på spørsmålet om en midlertidig stans av salg av alt materiell til partene som deltar i krigen i Yemen, og jeg respekterer at flertallet har et annet syn. Men jeg kan tenke meg å spørre utenriksministeren, fordi vi har jo en sak bak oss der jeg synes man fortjenestefullt stoppet et salg til Emiratene med den begrunnelse. Hvis det skulle vise seg at det blir solgt materiell til andre land som deltar i koalisjonen som en del av den krigen, vil Stortinget få vite det, sånn at man kan gå inn i det, se på det i ettertid eller når det skjer? Utenriksminister Brende. President, det er en del forhold knyttet til den situasjonen i Yemen som er viktig å rydde opp i. Situasjonen i Yemen rammes ikke av Stortingets vedtak av 1959. Altså, det er en lovlig regjering av Yemen som har bedt om hjelp for å slå ned et opprør. Vi kan ikke eksportere til Yemen, hverken til regjeringen av Yemen eller til Houthiene eller andre som står bak dette opprøret. Men når de har bedt om hjelp, den regjeringen som sitter i Yemen, så har det vært ulike intervenerende parter.
Der er altså Saudi en av disse, Emiratene og andre. Så har det kommet opp en del opplysninger når det gjelder ikke minst bombing av mål i Yemen, som er svært bekymringsfullt, og det er det spesielt vært anførsler mot Saudi-Arabias opptreden knyttet til disse bombingene. Men når det gjelder Saudi-Arabia, så eksporterer vi ikke våpen til Saudi-Arabia, hverken våpen eller ammunisjon. Ja, president, jeg er fullstendig klar over statusen til krigen i Yemen og det folkerettslige bildet rundt den, og at det er en koalisjon som deltar etter forespørsel for regjeringssiden. Jeg er også klar over at begge sider har dokumentert vesentlige brudd, så det er veldig viktig å få det fram. Men jeg er også klar over, det er helt sikkert utenriksministeren også, at det ikke vil være noe i veien for å midlertidig holde igjen på alt salg av A- og B-material til landene som deltar i koalisjonen. Det jeg uansett spurte om, det var dersom det skulle vise seg at vi selger til noen av de landene, sånn som det ble oppdaget og rapportert om å ta tak i vinter, vil offentligheten og Stortinget få vite om det, siden det tross alt er en vesentlig opplysning som jeg tror det vil være interesse for? Brende? Først vil jeg slå fast at vi har ingen dokumentasjon på at norsk forsvarsmateriell som er brukt i Yemen. Det er også slik at jeg midlertidig har sagt at det ikke åpnes for eksport av ammunisjon fra ammunisjon til Emiratene. Men det er jo annen type forsvarsmateriell som det er åpnet for eksport til, også til disse landene. Disse landene, den forrige regjeringen, åpnet for eksport både til Qatar, Emiratene, og tidligere så er det åpnet for Kuwait. Og der er det ikke endringer. Det må være en individuell behandling av de søknadene, og det er mye materiell som ikke er anvendbart heller i Yemen, for eksempel, og vi har ingen dokumentasjon knyttet til disse forholdene, så det må være en individuell behandling, og Stortinget vil jo få den informasjonen hvis man skulle åpne for eksempel for eksport til noen av disse gjennom de ordinære rutinene vi har med stortingsmeldingen.